Hei, seer. Nå skal jeg vise hvordan vi lager en PowerPoint-presentasjon, fort og enkelt. Først klikker vi på PowerPoint her nede, 2013-modell. Og da får vi opp flere sånne utforminger her sånn, som vi kan velge mellom. Men her tar jeg tom presentasjon. Skal vi se fra bunnen hvordan man lager noe. Her så at du kan klikke for å lage til en titel eller tekst på hva din presentasjon skal hete, og undertitel. Og når man har gjort det, så kan man ta redigere teksten og markere det du skal redigere. Her på format. Klikke her på forskjellige stiler. Og for å få størrelsen opp, så må du bare trykke på igjen. Trykke på disse pilene her, så får du det og forskjellige former og det som er. Så det er ganske enkelt og greit, og det er bra forklart her på PowerPoint. Så da når vi har gjort forsiden, så vil vi ha et nytt lysbilde. Da går vi opp her i menyen igjen og trykker på nytt lysbilde. Da får vi opp forskjellige temaer som vi kan velge mellom. Nå tar vi 2 innholdssteder. Da er det jo her for å klikke til en titel på hva denne siden her skal hete. Og her har vi jo 2 bokser, der vi kan ha tekst i den ene for eksempel, og bilde i den andre. Tekst. Og så for å få et bilde til teksten, så går ned hit, nede venstre, så står det bilder. Klikker på den, så får du opp bildene på maskinen. Klikker på bildet du skal ha, og sett inn. Enkelt og greit. Og da er det jo hjem hit igjen, og nytt lysbilde. Og da er det jo bare å velge hva du vil ha for noe. Så bare fortsette. Og da kan vi gå til begynnelsen igjen, og se litt på animasjoner. Og da bare markere det du vil ha. Når du vil ha titel, klikker på den ned her sånn, så ser jeg mange forskjellige animasjoner, hvordan teksten skal gå inn, for eksempel. Fly inn. Og da kommer man jo sånn. Markere den igjen, så skal vi få effektalternativer. Fra nederst til venstre, så kommer man opp sånn. Da gjør det sånn her, bare klikk på bildet, ned piler, velge en innkjøringsgreie, titelen kommer, og så her for å få ganske mange punkter, i stedet for å skal markere 1 og 1 og lage til animasjon, så klikker vi i boksen, og så trykker vi på skyving, for eksempel animasjon, så kommer de opp sånn 1 etter 1. Og når vi har gjort det, så vil du kanskje ha det til å se litt fint ut på siden. Da er det bare å gå opp hit på utforming, klikke ned her på piler, så er det mange forskjellige utforminger. Jeg tror den lilla, den var fin. Og for å velge, man kan bare gjøre sånn her, så høyre klikker man, så velger man bruke på alle lysbilder, eller bruke valgte. Så, ja. Og så for å få utforming, forskjellige utforminger, da har vi gjort det nå. Og så er det bare å velge forskjellige farger her også. Kanskje vi vil ha en blå-grønn, typisk etter lilla farge. Så det er bare å trykke nå, for å få en fin overgang fra lysbildet til et annet. Så trykker vi på overgang her oppe, så får vi forskjellige overganger. Ganske fint å ha. Og da vil vi se hvordan det her ser ut. Da går vi bare opp her på lysbildefremvisninger. Så vi trykker fra gjennom lysbildet, eller fra begynnelsen. Eller vi kan trykke på snarvei som F5. Og da får vi opp overgangene og animasjonen.
Det er sånn min person ville sett ut på en lysbildefremvisning. Takk for meg.